President, lovforslaget som behandles i dag legger til rette for at kvalifisert og nødvendig personell ved behov kan mobiliseres til arbeid i helsesektoren med å bekjempe koronapandemien. Forslaget innebærer at arbeidsinntekten for slikt arbeid ikke avkorter offentlig tjenestepensjon frem til 1. januar 2022. Jeg er glad for at komiteen støtter forslaget. Forslaget legger til rette for at pensjonister kan stille til tjeneste. I en pandemisituasjon er det overordnede formålet at det offentlige helsetjenesten oppretter nødvendig helsehjelp, og forslaget er med på å gjøre dette mulig.